Rett, nei, nei, rett, det er den retningen jeg ser. Så er det en svart klump der. Ja. Er det en? Vent litt. Ja. Er det? Ja, jeg tror det er crossbow. Jeg tror ikke han lev. Ja, jeg skal ta på crossbow, vent litt. Jo, han er død! Åh, det ringer et slitt. Jeg er inne, da. Ja, vi er inne. Folk må komme til oss. Ja, det var så skummelt. Bare pink! Sykt i livet. Der, der, jeg er rett foran meg igjen. Er det en med crossbow? Skal jeg ta med crossbow? Jeg ser den ikke helt, da. Ja, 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 ja. Ser du den? Han kryper liksom mellom meg og deg. Ja. Rett. Oi, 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 den skytes. Det her reises jo. Helvete! Nice! Til høyre for deg! Rett bak buska der. Nei, du kan ikke revive deg. Kan jeg revive deg? Nei! Nei, du skal bare være bait. Ja, jeg ser en. Jeg kryp mot en fyr nå, sa han. Ja. Det ligger en fyr her borte. Hvor? Faen at jeg ikke fikk av en crossbow i Gritales. Ser du, han står til høyre der borte. Jeg kryp mot han nå. Ja. Jeg står igjen der. Nice! Wow! Nice! Yes! Nice! Ta han, det er nice! Å, fy fader, ass. Jeg sier det sånn, jeg var med, for jeg var...